Dette bygget vårt. Det ser ikke ut så mye, men vi skal skape noe her. Et møtested hvor nye sammenhenger formes. Som vår måte å vise at vi vil bygge noe unikt, kreativt og stort. Her skal vi være kunstnerne, designerne, teknologene, innovatørene og formidlerne. Tenk deg hva som skjer når tusenvis av kreative mennesker samles på ett sted. Mange har opplevd den kreative voksen, følt på gleden og inspirasjonen. Men den er vanskelig å beskrive. Allikevel vet vi at gjennom samarbeid skaper vi større helheter. Jeg tenker at det er alltid tiltrekkende og attraktivt med vann. Det skal ikke mye til å glemme at hverdagen suser og går. Når jeg er der nede, så er det akkurat som topplokket forsvinner litt, og det kommer lys og luft inn i hodet. Når man ser ut vinduene, så er det trær og vann og grønt. Både pulsen i området rundt blå, men også beliggenheten er utrolig vakker. Man blir jo kjempeinspirert. Kuma Oslo skal være det området som er, det er rått, det er usminket, det er uforfinet. Det skjer, folk, du har lidenskap og entusiasme, folk gjør det de gjør der fordi de bare ikke nesten helt klarer å la være. Ja, etter hvert som vi lette etter lokaler, så vi jo at det var naturlig å prøve å bruke elva som en forbindelseslinje mellom de lokalene. Og til slutt så var vi jo så heldige at vi fant lokaler som lå helt ved elva. Altså, vi skal nå være i Maridalsveien 17D, som har elva rett ved seg. Og vi skal også være i Christian Krogs gate 32, og den grenser helt opp til elva. Vi kan stå her ved vinduet og fiske. Vi jobber jo mye med høyskolen, og høyskolene ligger jo som perler på en snor langs elven. At Akerselva omtales som en kreativ akse, og at vi har havnet her, er litt tilfeldig. Men når vi først har havnet her, så er vi veldig glade for det. Fordi at det er et nærmiljø som vi kan identifiseres med og trives på, ikke minst. De fleste som jobber her er utviklere, enten front-end eller back-end utviklere. Og vi har spesialisert oss på WordPress. En del samarbeidspartnere bor jo vegg i vegg med oss, og det er en kjempefordel. Akerselva og de miljøene som ligger oppe etter elva, det er som en helt ny by med perspektiv fra for 20 år siden. Og jeg tror nettopp høyskolemiljøene har vært helt essensielle i å drive den utviklingen, fordi at du samler mennesker fra mange deler av landet og også verden. Og så får du de til å leve og være i det området som trengs å løftes. Og det i hvert fall jeg opplever når jeg samarbeider med Vesterdals, det er jo at den skolen fra å være på Fredensborg har vært med på å løfte området rundt Vulkan og Akerselva. Fantastisk i de årene som har gått. Det er dette de snakker om. Når tusenvis av kreative mennesker samles på ett sted. Energien inspirerer oss til å skape. Et miljø hvor det å gå på kanten av stupet og det å tråkke over streken er trygt. Vi på Vesterdals Oslo Act kjenner det godt, og vi vil fortsette å utvikle den kreative aksen, samtidig som vi alltid vil ta vare på det gode som allerede ligger her. Vi vil fortsatt være her hvor vi hører hjemme.